Hva tenker du om at Ales Baljatski sitter fengslet i Belarus og ikke kan ta imot prisen selv? Det veldig trist, så klart. Vi har masse omtanke og medfølelse med han og med alle andre politiske fanger i Belarus. Han ikke den eneste. Så vi skulle jo svært gjerne ønsket at han kunne komme hit og være til stede og motta prisen selv. Men desto bedre det jo at hans kone har kunnet reise ut og kommer og representerer han. En del ungdommer lurer på hvorfor menneskerettigheter så viktig. Kan du forklare litt om dette? Ja, menneskerettigheter en forutsetning for frihet og demokrati, rett og slett. At vi erkjenner at alle mennesker like mye verdt og fortjener og har krav på å bli behandlet likt. Enten det av domstolen, eller av politiet, eller av helsevesenet. Og det det menneskerettigheter i bunn og grunn dreier seg om. Kan årets fredprisvinnere risikere at livet blir enda farligere etter at de har fått Nobels fredpris? Det håper og tror vi ikke. Erfaringen viser nok at som regel heller til hjelp og beskyttelse for noen å få en Nobels fredspris. Men vi vet jo aldri. Det også eksempler på at det ikke har hjulpet dem. Mange av oss hadde ikke engang hørt om fredprisvinnerne før de fikk prisen. Og det sitter tusenvis av samvittighetsfanger i fengsel rundt omkring i verden. Mange for likegyldige til det som skjer rundt oss? Ja, det tror jeg nok at vi alle skal tenke litt gjennom, om vi flinke nok til å bry oss og til å tenke på de som har det vanskeligere og som kanskje blitt fengslet bare for å si hva de mener. Hvordan det å være barn og ungdom i disse landene hvor menneskerettigheter under press? Det kan sikkert være krevende, av og til skremmende. Noen barn opplever jo at foreldrene deres blir trakassert, kan bli bortført, fengslet. I verste fall har vi eksempel på foreldre som blir drept på grunn av at de har oppfatninger som myndighetene ikke liker. Så alt dette naturligvis skremmende for barn. Hvorfor har det blitt sånn at menneskerettighetene lite ivaretatt eller under press i mange land? Nei, altså menneskerettigheter jo et forholdsvis historisk sett et forholdsvis nytt begrep og en ny bevissthet rundt det. Så jeg tror det tar tid, det vil ta generasjoner i mange land før dette kommer ordentlig inn under huden på folk og blir tatt som en selvfølgelig ting. Hvordan kan man skape endring i land hvor demokrati og menneskerettigheter undertrykt? Ja, det et vanskelig spørsmål. Det viktigste at modige enkeltmennesker faktisk står opp for det de mener, og villige til å risikere noe, til å kritisere myndighetene, til å gå i demonstrasjonstog, protestere når det naturlig. Jeg tror veldig på at de store endringene skapes nedenifra. Hvordan blir det å ta farvel med Oleksandra og de andre fra Ukraina som må sette seg på flyet tilbake til et krigsherjet land? Ja, det blir spesielt og vemodig, og vi må jo bare ønske dem alt godt og håpe at denne krigen snart tar slutt på en måte som vil gjøre livet bedre for alle som bor i Ukraina. På søndag det fredprisforum med blant annet Hillary Clinton. Kan du fortelle litt om det? Ja, Nobel Peace Prize Forum på søndag skal handle om Afghanistan. Det jo et land som var i krig i 20 år, en av de lengste krigene i moderne tid. Og nå har Taliban overtatt makten, og situasjonen blitt mye, mye vanskeligere for sivilbefolkningen generelt, særlig for kvinner, særlig for unge jenter, som ikke får gå på skole lenger, som ikke får rett utdannelse, og som får sitt liv regulert og styrt på en måte som de fleste opplever som veldig ubehagelig.